Møste mellom de to. På slutten kjørte finske Aki inn på Elias, men Elias holdt unna. 25 poeng til Elias i første, etter første hit, 22 til Bilaia. Ja. Produtse, vi regner vel med at de her to stikker og går sammen med svenske Petter Norsa i det her siste hitet. Hva tror du? Det er klart, denne trioen, de skilte seg ut. Helt klart. Every spotlight, every soundbite, everybody who gave up is just a fool for wanting him more than anybody against us. They can say what they want now. Så kommer Aki nærmere. Blå flagget viftes for de to skuttene, og så passerer målhoppet. Han gjør det. Han går med beskjed at da Pilaia kommer med en slutspurt, så må han gjøre det nå. Og så hopper og satser på at Elias gjør en feil. Hopp over mål. Hopper der. Oi, sant! Han var jo helt på kanten. Gikk han ut. Gikk det bra det der? Ja.
Thank you. Really good. How do you feel to take the lead in the last couple of minutes? Well, I just couldn't keep the Elias' pace, but I just kept my own. And when I saw Elias crashing, I was... Oh, yeah, but there was still many laps to go, so I just tried to stay on the sled. And I look back a little bit, and I noticed there was nobody. I saw Norsa crashing and maybe Gustav Salsten too, and yeah. You got injured last year, right? It was this year, I made the half of the season. Okay. Has that affected your training or preparations for this race? Yeah, of course it was a big effect, but Lynx is so easy to ride, so I was counting on that, and yeah, I was able to do the whole 15 minutes plus two laps, so I'm happy with that, and I'm a world champion, so feels pretty good. So. How are you going to celebrate tonight? Well, maybe take some sports drink, and I'm gonna race tomorrow here in Kirkenes too, so it's not much to party. I see. Well, maybe afterwards. Yeah. Okay. Congratulations, and have a great rest of the day, and good luck tomorrow. Thank you. Da må du fortelle oss hva som skjedde på slutten her. Nei, jeg kjørte fort og tok starten og bare fikk en bra luke og jobbet med fra her. Prøvde å kjøre trygt hele tiden, og så på slutten når jeg så var jeg en liten tid, og så tenkte jeg bare, nå skal jeg få inn den her, for jeg har mislykket hver gang før, og ja, det ser bare ikke ut som det mente å bli at jeg skal få den seieren her. Det er bare sånne små miss som gjør det, at jeg ikke får den VM-titelen, som man bare gir bort da. Hva tenkte du da du ble passert? Nei, jeg visste at han var nære, så jeg visste at skuteren min var opp ned, og så jeg visste at den hadde, så ja, da var jeg ferdig. Okay. Hva skjer resten av dagen da for din del? Nei, det vel banketten å skal på, så ja, for å se om jeg stiller i morgen. Kanskje jeg stiller på dominatoren i morgen. Ja, men da får du ha en fin resten av dagen. Tusen takk for deg. For oss, vi vil ha fra Team Europe, Roy.